Jólene, de jo største hatet akkara, her hesa løyen og stauren parstøy av heimen. Og da vi hoksa om jólene, så hoksa vi om samvero, at vi saman, og til et her øysen som nå, at vi saman har møte, etter lust etter en møte, vi saman. Og at det vi jólene et her, at vi saman, vi akkara kjær, og vi gleder saman, tog til en glede hatøy. At her Jesus Kristus kom i hendan heim, at løyte etter du fortapta, og frelsa det. Og jeg husker at det mengt som brøtt. Husker om årene som færen, mange år i løyvenen, og så må man sige, som salmene sier, at etter at søkker undermålt, men angant og taknar jove av himle, som gleder saler her av folk, og til underfolk. Og det just dette som vi skal tale om her i dag. Den gamla bådskapen om Jesus Kristus det samme, og en bådskap som angant det brøytest, til Jesus kom i hendan heim, for å skapa noe nytt, og det gjør det en sannelig øsne, akkurat høye råkning som vi har nå, hun byrjar ved Jesus. Tøy det vi har her, fire Kristus og etter Kristus. Så han brøtte søvna og heimsøvna. Jeg husker meg til at nevna fyrtrykken heter om spadaumar som kommet fram og i Bibelene og som pøyka av heter ved jólenen. Jólen ikke nevnt, men han har tøyen som det oi, som om at Jesus Kristus kom i hendan heim og var føtter. Her nekre spadaumar som vi skal takke fram. I fjorde Moseboken skriver sålesnar at det mever som fikk en spadaums anda, som ikke var, og i rønte være en svamever etter Guds hjärsta, men god lei og hans hjärsta henda spadaum. Suttje han, men ikke nu. Skåi han, men ikke nær. Opprenner stjøtene av Jakobe, velte språte av Israel. Hesne Biliam, han levde mange 100 år framan undan Jesu føying, men han var stortere av andre gods, og hesne anden som god sjálvur fyller mennesker vi, øysene vi profetiske åren, og at det kom å være just sånn som hese mæveren sier. Her var en stjøtna, opprenner stjøtna av Jakob, og en veldig språte ryser av Israel. Hetta kom just å være sånn, og en dag hvor kom, ta og i Israel opplevde hettar, som vi halta hesa tøyina nå, og fyrir okkon som av tids mot Jesus, som bær hins stjøtnan, som kom av løyina, ikke bare av heimsøvna, men som kom inn i okkara løyv, en sanger som sier dette, som er med damas vel, hins stjøtnan var Jesus, han vuste mer se, og tryggven grøyp året om han, ta brustu et bond til Guds år og Guds ånd av øtta og ivanon vann. Ja, mengur kan tega under vi her som versen at det et underfullt vers. At ta vi hørte om han, vi hørte om Jesus Kristus, hørte om at han var født i Bethlehem, hørte om at han var oppfyllende av spadaums åren Isaias her, at Jesus var sendt til bjergjeng for Israel, men ikke øynens for Israel, men en bjergjeng for allan heimen som skriva hån, motjen skal øyes hån, og du skal kalla navn hans herre Jesus, du han skal frelsa folk sutt fra synden torra. Han skal frelsa folk sutt, som Israel, og okkon öll, somol, kon einasta ein og i hesna heim.
ikke einans Israel, men allan heimen. Tui så elskar jeg god heimen. Føying Kristus har hendt etter profetiskon åren. Modjen skal øya baden, eller være ved baden. Og hon skal øya son, og navn hansara skal være kalla Immanuel, som merker god vi okkom. Og hver monor god vi, og at han ikke vi. Jesus var fødder i Israel, fødder i Bethlehem, vaks opp i Nazaret og feres rundt om alt landet, og bær hentar samme bådskapen om frelsen til sitt egna folk. Men han sier eisne visende lærersvenner, færi ut i allan heimen, og gjeri alt falkaslø til lærersvenner munnar. Og det var det han gjort, og hesen bådskaper og nått okkom, god har lov for det. Bibelen sier han kom til sitt egna, han kom til Israel, kom til sitt egna folk, men hans egna tåg og ikke imot i honom. Som folk, som land, tåg det ikke imot i honom, men korsene var det de som tåg og imot i honom. Sannelig, læresveinene var jøder, og jøder fylte honom, men ikke som tjau. Han ble vrekaver. Han kom til sitt egna, men hans egna tåg og ikke imot i honom. Men så mange som tåg og imot i honom, taimon gav han mått til å kallast bøtnegods, taimon som tryggva av navn hansara. Og hese som tro, sier skriften etter, at de født av god. De født av god. Det var med oss som kom til Jesus av natt. Han ofte områder, men han godt døme om hettar, for at det hender, tar jeg menneska kommer til Jesus. Og jeg vågner at hos lustar nå, kommer til Jesus, som du erst, og einfaldare trygg, og sier vi han til så ligger der i hjertet. Det gjør det Nicodemus. Nicodemus sier vi han, at jeg vil vite at du er en lærer. Vi vite at du er kommet fra Gud. Men Jesus sier vi han, Nicodemus, verur ein ikkje føtter av nudjon, kan han ikkje suttja rujtjegods. Føtter av nudjon, altså føtter tverfer, vi født inn i hendan heim einafer, men for nå himmelens lag og øyse være født, tog det skal en nudjføying for å komme inn i den evige himmelen. Vi har ikke bruk for en, eller vi har ikke einans bruk for en lærere. Vi har bruk for læreren, men da det kommer til hettar av å være født av nudjon, ta tørver okkom Guds son, som frelsere. Han var frelsere i jødene, han er frelsere i heimsins, og spurningen bare, han frelsere tøyen? Vinner, tu måst fuast av nudjon, og det kanst du. Fyri ønske, vi trygg og henta valsikne av frelseren. Du må sutja ham. Du må sutja Jesus. Øns og hyraner som holdt og tro og fåre av vita hver tog kunne finne frelseren og funne han. Tar tro. Og sambargåsår så var øysen tar føtter av nudjon. Og det stender hette omtør, som så øynestandande. Ta vi takke mot hese bådskapen, og så fyller han okkom vi glede. Og det stender omtør at høyder for og aterater ut av stedet her som det var om nottene. Det stender for lovande og tar prys av gode fire hette hese som tar etter seg.
og det som der hadde hørt. Hette evangeliet. Hette den evangeliske bådskaperen. Han skaper glede og gjørsten okkara, og gjør det at vi være sterk i hæsson, at vi lovprysa Herren og frelsar okkara. Jeg innskje viner at han vil tøyn frelsare. Hesen frelsaren som gjør det frelsare tja seia mannen, tja mer, tja så mange øron, at du øsne må sutja han, at du må strikva han, at du bodje det fire honom sålesnar som hirane gjør det, og vismenner, ofta vil hilde til at vismenn trykva ikkje av god. Og at det nekka som støyter imot hvern øron at trykva av god, og å være en vismøver. Men søvan viser dere om det, at tar vismenner som kommer til Herren, Jesus og i Betlehem, tar bakt og seg fire i hånden, tar kommer kanskje ikke som vi hoksa, at tar kommer, men tar kommer vi gavon, og tar løtte seg av knæ, fire i hånden, og tilbe han. Sannelig er bedre til, at fire vismenn, fire folk, fire ødel, lært eller ålært, så kunne alle bodja seg for honom, og eisne oppleva han som frelsere og herra i løyvenen. Og men jeg løte og ferdig, jeg bia sammen med der, og jeg får bia til at du teker og i møte Jesus som frelseren. Kanskje som bådskapen som du har hørt i flere år, han færen her fram vi. Du har ikke fagna hånd og ikke vite hva som har gjort vi han, men det færre bøyna til nå hesa løgene, at du kommer til hansara personlige, til Jesus, til ikke anna som hjelper. Det nyttar ikke noe anna vi noen øron. Vi må komme til hansara personlige, såleisene som hyren gjør det, såleisene som vismennene gjør det, da kommer til Jesus. I næsta spadaum som vi leser om, eisne Jesajas. Spadaum om Jesus som koma skuld. Skriva stender, «Tui ikkje skal alltid vera myrskur i landen som nu enges rådde. Fölkje som gonger i myrskur skal sutja størst ljós, og de som sita i landet deia skuggans, iver tei skal ljós skuina.» Hette en ljósens bådskapur. Og det er det som god hever til tøyn, eisne her nu hesa løta, og han hever ikke glemt det. Og han har ikke glemt sitt lyfte til sitt folk. Og han har ikke glemt lyfte om frelseren som skulle komme. Han kom ut til løta til han skulle komme. Bibelen sier, og i fytling tøyeren kom han, hesen Jesus. Han har ikke glemt det. Han er ikke frelsa til. Han er ikke gjør det nytt liv, ikke enda for til. Det stender om Jesus da han gav sitt liv. Det stender etter at han røpte, God min, hvor du færen fra mer? Tank at Jesus måtte ansamadle råpe her ute av Golgata og spyrja hvor god for fra honom. Men god for fra honom tog han lett alla heimsens synd kvila asinnen egna var sikna ja sånne som ble gjørtur til synd fyrir det. Det er det som jólene minner okkurna. Det bådskapen ikke bare et løyde baden og et løyde fitt baden, men en frelsare som døyr fyrir syndarar 33 år 17, 8-4 i Jerusalem. Han ble jøse i hesna heime. Öll sanna jøse. Det som lyser iver öll menneske, sier Johannes Døybæren skulle nu koma i heimen. Og som sangren sier, öll veren og ideia og myskren og la, jøse a gjør var Jesus. Han støy opp som solen og nottene ta, ja, jøse a gjør var Jesus. Men det alt anna enn jøs som ei kjenner manna attena og det. Manna atten tung og tingt
av synd imot gode, synd og imot kvøren øren, og i heimen heim vera oppløst, mist vera oppløst der at synd kommer inn i middelen, men Jesus kommen, fyrirgeva synd, og at samøyna himmelen og jørene, at samøyna til vi er livande god. Nu det var godt når jeg kommer inn til nytt år, så vet jeg ikke hva for jeg kjenner hette år. Vet jeg tenkt av disse søttene som herje land okkara nu, og ut mot 2 åren, falt trøtta så spyr jeg, hvor så langt skal dette være? Men ikke bare her, men iver allan heimen just det samme. Manna at en soffar og løyer. Hva for å hente? Andre veit, vi vet ikke. Hva for å hente i 2022? Vi vet ikke. Men vi løyte av Herren, at det lyfte som han gav, og sier at han får komme vi profeter Israels, som spådde om at det kom av Herrens. Og han kom, og lyfte var oppfyllt. Så la i strikk var vi øysene, at Jesus for å komme et sønne lyfte, han for å komme atter i hendene heim, tog at Jesus sier vi lærer svøyner søyner, han sier til han stod av fjallen og sier dem farvel, da sier han het her som nevnte, at man ferdig at han heimen og kunnskjer evangeliet, og så da han var ferdig opp, da kom ut for 2 sendte på av himmelen, og det kom nye til disse mennene som stod her hjertskipter, og ikke visste hva de skulle gjøre, og søtt og hetta vi lærersvennerne, han kommer atter. Hese Jesus, som ferdig til himmels fra tikkun, han skal komme atter. Og Jesus sier sjálfur, øttest ikke. Øttest ikke tid tryggva av god, men tryggva av meg vi. Det er godt at tryggva av god, men det er ikke noe mye. Vi skal tryggva av han som God sendte, Jesus Kristus, Guds son. Atter av tryggvande har langst, og se fram mot disse løte, ta Jesus Kristus skal komme atter. Og mennesker sier, hva det være av seg lyften, men vi viser ut at det være oppfyllt, anså til 4 lyftene, han kom, vi hentet han heim i Bethlehem, så skal han komme en dag, og han skal komme og teka sitt folk heim. Over i hans navn. Vær oppfyllende av spadavnen, eller at han åren som Jesus selv sier, at jeg ferden bort, og gjørst det kan stå til røyer, kom i atter og tætje til til moen. Vær det her i 2022, vi vet det ikke, men det verer. Og du klarer til å komme og hans å ta? Vær du vet at Jesus kommer til øyne områdene til best hei, som har tidsi mot i hånden, som har tro han som vera vi, ta han kommer og skuinen at tekast det folk heim. Du til røyer? Han tog en personlig frelsare? Kommer han ta av frelsa til og teka til heim? Til å si kanskje, jeg vet ikke om jeg til røyer. Men jeg vil være til røyer. Jeg vil trykke av Jesus som min frelsare. Om du vil dette, så får jeg be at du må be en bøn sammen med meg nå, og gjøre ditt liv ut til Jesus, og teka imot i hånden. Du kan steka setningene opp etter meg som er bie, og at han hatt biene personlige bøn sjálfur. Og i Jesu navn skulle vi bie sammen. Og du bier etter meg i setningen. Gå og frelsere. Jeg har hørt om det, at du ikke bare kom i hendene heim, men du først ur hessen heim etter å ha gjort et underfullt verk av Golgata krosset, av dødja for meg og mine synd. Jeg gjotte mine synd for det her.
at jeg har synda, jeg tar ikke imot der som mine personlige frelsere. Jeg trykker at jeg ønsker at fylle det her. Hjelp meg til det. Herre Jesus, takk at du elsker i meg og gav til liv for meg. Amen.